slemme heksa Skulla satt hjemme i hulen sin og var sint. Men plutselig falt heksenes reisekatalog ned i postkassen. Skulla fikk en lur idé da hun fikk øye på Vulkanøya. Trollet Hugo kom hjem og skjønte at Hugolina og trollbarna var forsvunnet. Han skjønte at den slemme heksa var involvert, så han løp hele veien til hulen. Men da han kom frem til heksas hule, var den helt tom. Da Hugo så reisekatalogen, skjønte han hva som hadde skjedd. Hugo satte seg i flyet sitt og fløy sørover for å finne Vulkanøya, hvor Skulla holdt familien hans fanget. Men Skulla lå i bakland og ventet på ham. Hun hadde slått seg sammen med den tidligere kongen på Vulkanøya, Don Kroko. Au, det gjorde vondt i nøtta mi. Men på stranda møter Hugo to nye venner. Hei, jeg heter Fernando, og dette Jean-Paul. Ta det med ro, vi skal hjelpe deg. Nå venter mange fantastiske eventyr på Hugo og vennene hans på Vulkanøya. Nå skal vi av gårde for å fly Hugo-kopteret mitt! Det begynte å bli morsomt. Hei, pass på hvor jeg flyr. Thank you.
Det er best vi går på tå. Jeg skulle gjerne sett det trollet som finner meg nå. Det et dørhåndtak på hvert av de tre hullene. Du må velge riktig håndtak for å sette Hugolina og barna fri. Hugo, jeg visste du kom til å klare det! Endelig ikke mer trolleri. Kan ikke det dumme trollet snart gi opp? Det dumme trollet. Jeg skal nok ta meg godt av ham, ja. Hugo! I toppen av det høyeste treet du finner slepetauet til vulkanen. Hvis du klarer å komme deg opp dit, kan du redde familien din. Jeg skal hjelpe deg. Hvor skal vi klatre nå? Ja, jo høyere oppe du desto hardere faller du, ikke sant? Nei! Ta meg sammen! Akkurat nå skal jeg ønske julet aldri ble oppfunnet. Våkne opp, dette din siste sjanse!
Til hei. Til hopp. Opp til venstre. Som finner meg nå. Det et dørhåndtak på hvert av de tre hullene. Du må velge riktig håndtak for å sette Hugolina og barna fri. Du burde ha valgt et annet håndtak. I toppen av det høyeste treet I junglen finner du et hemmelig... Vel? Hvis du vil bli dagens konge, må du bevise at du kan følge etter apen Jean-Paul. Han viser deg veien, så følg nøye med på hvor han hopper. Hei, buongiorno. Nå skal vi spille her med gasa. Jean-Paul hopper av gårde. Og du skal følge etter, men passe på så du ikke hopper feil. Oh.
Du en fabelaktig apekatt. Du må snu to stykker av gangen og se om du kan huske hvor du finner parene som like. Du må snu to stykker av gangen og se om du kan huske hvor du finner parene som like. Bevepnet med den trofaste banan. Åh, vel? Sennepals bananer blitt stjålet av noen rakkere av noen aper. Det nok best at du slår dem på hodet med en fisk, sånn at han kan få tilbake bananene, for han skikkelig sulten. Slå et til dem når de stikker opp av hullene.
Nej och nej och sådana som det gick så bra. Neste gang det alvor. Vi bevepnet med den. Nej och nej och sådana som det gick så bra. Ugo, nu må du ri på strutsen och hålla ögonen öppna för att finna den riktiga vägen. Klar? Nu ska vi visa dem, inte sant? Nå har jeg fått nok av apestreker.
La oss se om vi kan gjøre det bedre denne gangen. Dørhåndtaket på hvert av de tre hullene. Du må velge riktig håndtak for å sette Hugolina og barna fri. Vel, det ser ut til at jeg tok feil. I dette spillet skal du ri på en Ikk! Det blir fort varmt om ørene her. Du må ta deg til toppen av vulkanen via Er du klar for litt fjellklatring? Hugolina og ungene har blitt tatt til fange I fjellet av Skylla. De venter på deg, men de gjør også Skylla og de motbydelige apene. Så vær på vakte, og husk å lukke lavalukene etter deg så du ikke brenner deg. Men nå må du komme I gang. Klokken går. Du kunne tenke deg å være flatt som en pannekakke. Og nå som vi gjorde det så bra! Jeg håper virkelig Hugo trekker I ringen slik at lavaen forsinkes. Jeg håper endelig Hugo fortsetter å løpe, så ikke apene tar ham. No.
jo bra, du og jeg, ikke sant? Shhh, det best vi går på tå. Her oppe kan vi holde øye med hele øya. Hugo har ikke en sjanse I havet til å redde Hugolina. Det et dørhåndtak på hvert av de tre hullene. Du må velge riktig håndtak for å sette Hugolina og barna fri. Jeg visste du kom til å klare det! Velkommen til min ringestrand, nerde Hugosan. Det mange år siden jeg så noen sist her. Vil du reise videre, må du vise meg hvor flink du til å spille Mahjong. Hvis du vinner, får du reise videre. Hvis ikke, tar jeg hodet ditt av. Se her, hva med disse to? Bra gjetet, nesten ferdig nå. Går du under navnet Falkøye der du kommer fra? Gjetet. Nesten ferdig nå. Thank you.
Går du under navnet Falkøye der du kommer fra? Du har et godt øye til dette spillet, ikke sant? Går du under navnet Falkøye der du kommer fra? Øye til dette spillet, ikke sant? Bra gjetet! Nesten ferdig nå. Du under navnet Falkøye der du kommer fra? Til dette spillet, ikke sant? Går du under navnet Falkøye der du kommer fra? Til å sammenligne. Bra gjetet. Nesten ferdig nå. Flott. Du har noen brikker å flytte. Du flink til å sammenligne. Nesten ferdig nå. Du har et godt øye til dette spillet, ikke sant? Ok, ok, du ikke så dum. Men du bør se å få opp farten. Nå må du holde hodet kaldt. Vi står på et av de få stedene der du kan krysse elva. For at du skal komme deg over til andre siden, du må bli kvitt de vemmelige apekattene på trestammen bak meg. Og det ingen enkel oppgave. Du må bruke staven til å vippe motstanderen av trestammen, slik at du kan komme deg trygt over på den andre siden. Du må også passe deg for krokodillene og pirajene som lurer i elva. De hopper opp og glefser etter deg. Det betyr at du må være lett på foten. Har du lime under fettene, eller? Slå tilbake! Du til å le av! Jo, dette ender med! Nå må du holde...
kan du lime under føttene, eller? Ja, dette ender med en dukkert! Slå tilbake! Du til å le av! Det tok pusten fra ham! En gang til! Den traff blink! En gang til! Det tok pusten fra ham! En gang til! Det var like enkelt som å klø seg på nesen. Ingen flere apekattstreker nå! God balanse og sterk vilje er det som skal... Dyrene har sens for orden, det er sant. Hvis du har det samme, kan du si at du vant. Ja, jeg er klar! Husk plasseringen. La oss se hva du velger. La oss se hva som skjer. Her satses alt. Ja! Det lagt på minne! La oss se hva du velger. Bra! Her satses både hud og hår! Ja! Ja da, det klinkende klart! La oss se hva du velger. En utfordring! Dyrene mine må vinne for at jeg skal få poeng! Det var et tilbakeslag. I dette spillet får du trimmet hjernecellene, hvis du har noen. God balanse og sterk vilje er det som skal til for å vinne dette spillet. Hvis ikke, havner du i elva. I Mahjong skal du fjerne to og to brikker til det ikke noen igjen. Men ikke la deg lure, det ikke så enkelt som det ser ut til. Det blir fort varmt om ørene her. Du må ta deg til toppen av vulkanen via gangene som går fra topp til bunn. I dette spillet skal du ri på en struts.
Poenget er å holde seg godt fast og velge riktig retning. I gruveresen må du holde på hatten. Du blir sendt av gårde I full fart langs skinnen I den gamle gruva. På tide å dra, Hugo. Og du må løse alle oppgavene hvis du skal redde Hugoline og barna. Men passe deg, så ikke de slemme apene kommer på spor av deg, for Skulla har noe på lure. Ja, Skulla fryktelig farlig. Gjorde, ja, men vondt. Må du klaske til denne på katten, hvis ikke så blir vi satt på sidelingen. Bremsen på, vi har ingen tid å miste. Nå må du prøve å velge riktig. Skulla hører som en heks, så vi må liste oss på tå. Det best vi går på tå. Hugo kommer seg aldri forbi de lure fellene mine. Det et dørhåndtake på hvert av de tre hullene. Du må velge riktig håndtak for å sette Hugolina og barna fri. Jeg visste du kom til å klare det! Thank you.
racet må du holde på hatten. Du blir sendt av gårde. Her kan du angi vanskelighetsnivået og hvordan du vil styre spillet.